Okej. Ja. Det er på tape. Skal man. Aller først, tusen takk for at du tok deg tid til å svare på intervjuet våre. Jo, vi har fått utrolig mye positive tilbakemeldinger fra leserne våre. Så bra! Det. Så, ja, det var kjempeartig. Herlig. Jeg vet at du har det kjempetravelt. Ja. Jeg har et superkort intervju, enten eller. Ja. Så bare velg en. Og okay. Så skal vi se om vi greier å sette personlig rekord på det. Vi skal greie det på et minutt. Vann eller vin? Vin. Sommer eller vinter? Sommer. Lese boka eller se filmen? Filmen. Sjokolade eller potetgull? Sjokolade. Jeans eller pynta? Jeans. Kjøtt eller fisk? Fisk. Sene kvelder eller tidlig i morgen? Tidlig i morgen. Uptempo låta eller hva lada? Uptempo! Syng på norsk eller på engelsk? Engelsk. Og sist, Beatles eller Beethoven? Beatles. Flott.